Hei og godt tilbake til Korntek. Dagens kuprodukt har jeg funnet i Teknikkmagasinet-katalogen, nemlig Watermelon Keg. Hva i all verden en Watermelon Keg? Fra bildet på boksen så ser det ut som en tappekran du stapper rett inn i vannmelonen, så skal det komme deilig saft ut. La oss få den ut av boksen og se hva vi har å deale med. Først ut av boksen får vi en manual. Så den du skal stikke hull i vannmelonen med. Og så selve tappekrana. Her får vi første delen. Og så selve tappekrana. Sånn og sånn. Og se her! Fint børsta stål! Der tar du feil! Dette her alt plastikk. Og til en pris til 229 kroner og 99 øre, burde du forvente litt kvalitet. Men skinnet kan bedra, selv om den plastikk, så kan den duge. La oss teste den. La oss følge bruksavvisningen punkt til punkt. Punkt 1. Kappa topplokket. Punkt 2. Ta ut av alt innholdet. Alt sammen. Punkt 3. Lag hull i vannmelonen. Punkt 4. Stapp denne her inn i vannmelonen, og så fest denne på innsiden. Punkt 5. Putt drikken du vil ha oppi. Alt. Punkt 6. Nyt innholdet. La oss oppsummere Watermelon Keg. Kort fortalt har jeg aldri måttet gjøre så mye tull og fjas for å få meg et enkelt glass med vann. Som alt i alt det du ender opp med. For vannmelonsaft kan du bare se langt etter. For poenget med denne faktisk å bare kaste all vannmelonkjøttet i søppelbøtta, og så bruker du skallet som beholder for drikken din. Helt poengløst. Og i tillegg dette lagd av billigst mulig plast, og jeg skjønner ikke for 229 kroner og 99 øre hvordan i det hele tatt denne kom inn i sortimentet til Teknikkmagasinet. Alt i alt har jeg kommet fram til i denne 1. Synd at null ikke mulig. Det var det vi hadde her for i dag på Korntek. Vi ses neste uke, så skal vi garantert se et nytt kult produkt. Men ikke glem chattekere, kommenter, like og subscribe. Det blir bra. Ses.